Fysikk 1, Bohrs atommodell. Den danske fysikeren Nils Bohr, som levde fra 1885 til 1962, hadde stor betydning for utviklingen av forståelsen vår av atomet. Vi skal i første omgang se på to viktige postulater han kom med. Det ene sier at et atom kan eksistere i mange forskjellige tilstander uten å sende ut energi. I hver tilstand har atomet en bestemt energi. De forskjellige energiene, eller energinivåene, kaller vi E1, E2 osv. opp til E1. N er altså da et helt tall. 1, 2, 3 osv. E1 er den energitilstanden som vi kaller grunntilstand. Det er den laveste energitilstanden et atom kan være i. Alle høyere energinivåer sier vi er eksiterte tilstander. Konstulat nummer to Et atom kan gå fra en tilstand med energien en til en tilstand med lavere energi em. Ved overgangen blir energiforskjellen sendt ut som et foton med energien h ganger f er lik en minus em. Her er h, Planks, konstant, og f er frekvensen til lyset som blir sendt ut. Nils Bohr så for seg at Hvert av energinivåene, E1, E2 osv., tilsvarte en bestemt bane som elektronene til et atom kunne bevege seg i. Så når atomet blir eksitert, så vil et elektron som befinner seg i en energibane, bli flytta opp til en høyere bane, til en bane som ligger lenger vekk ifra atomkjernen. Atomet får da høyere energi. Et elektron kan bli eksitert ifra f.eks. E1 til E2, eller fra E1 til E3, osv. Vi kan se for oss at et elektron blir eksitert fra nivå E1 til E2 ved at atomet tar opp et foton med energien H gang F, som akkurat tilsvarer denne energidifferansen. Etterpå vil da elektronene falle ned ifra energitilstanden E2 til E1 og sende ut et foton som har energi H gang F, som er lik denne energidifferansen E2 minus E1. Det er mange måter. Et atom kan bli eksitert på Det er mange måter. Vi man kan tilføre energi som gjør at atomet går fra en lavere til en høyere energitilstand. Det kan være at vi, ved at vi varmer opp atomet Vi kan sende elektrisk strøm gjennom et stoff og dermed få eksitert ett eller flere atomer. Eller som antydet her, så kan altså atomet absorbere elektromagnetisk stråling. Dersom et atom blir tilført en passelig mengde energi, så kan det bli eksitert ifra tilstand E1 og til tilstand E3. I neste omgang så kan atomet gå ifra tilstanden E3 og til E2 ved at det sender ut et foton som har Energien H gange F1. Alternativt så kan atomet gå direkte ifra tilstand E3 og ned til tilstand E1, og sende ut et foton med en energi som tilsvarer den energidifferansen. I de to tilfellene er det forskjellig energi, og vi vil se at vi vil få lys eller elektromagnetisk stråling med forskjellig Bølgelengde og frekvens i de to tilfellene. Fotonet som blir sendt ut, får alltid en energi som er lik differansen mellom de to energinivåene.